tusen takk for invitasjonen til å åpne Tamali-dagene 2014 på selve fødselsdagen for Amalie Skam, som jo er 22. august. Amalie-dagene har vært en veldig viktig og er en veldig viktig møteplass som både festival og som faglig forum og har vært det i mange år. Og ofte har jo forum også vært i opposisjon til den etablerte psykiatrien, og det synes jeg er bra. Amalie Skam var innlagt på psykiatrisk institusjon mange ganger i sitt liv. Senere så skrev hun jo bøker der hun var svært åpen om sin erfaring som psykiatrisk pasient. Bøkene hennes de vakte oppsikt da de kom, og hun ble en viktig stemme i sin samtid. Hun var modig som tok opp tabubelagte temaer, og det var uvanlig på den tiden at det var en kvinne som hevet røsten. Og heldigvis så har det jo skjedd mye med behandlingstilbudet etter Amalie Skams tid. Men på samme måte som hun snakket åpent og modig om virkeligheten i datidens institusjoner, så snakker dere høyt og tydelig med deres stemme om egne opplevelser i dagens behandlingstilbud. Dere får politikere, beslutningstakere og fagfolk til å lytte. Tilsammen vil kritikk, nytenkning, erfaringer og kunnskap bidra til at tjenesten blir bedre, både i spesialisthelsetjenesten og i kommunene. Jeg har jo som helseminister en overordnet visjon, og det er å skape pasientens helsetjeneste. Og det skal være førende for alt det vi gjør. Men med pasientens helsetjeneste mener jeg en bedre og tryggere helsetjeneste der pasienten står i sentrum. Og det gjelder ikke minst innenfor psykisk helse og rus. Vi skal ha oppmerksomhet rettet mot muligheter, mestring og håp. Og jeg vil holde meg litt ved begrepene helse og mestring og hva vi legger i disse ordene. For hva er egentlig god helse? Og hva betyr det å være frisk? I 1948 definerte Verdens helseorganisasjon helse som, citat, en tilstand av fullkommen, legemlig, sjelelig og sosial velvære, og ikke bare fravær av sykdom eller lyter. Ja, dette er fullstendig utopi. Jeg kan i hvert fall ikke oppleve den tilstanden i dette livet, kanskje i det neste livet, for de som tror det på det. Men ikke i dette livet, og ingen andre kommer til å oppleve det heller. Derfor er det også, etter min oppfatning, en helt ubrukelig definisjon. Likevel, denne definisjonen har fått preget vårt syn på hva helse er. Vi har definert helse som å være frisk. Vi lever lengre og enda bedre, fordi vi har lykkes både med å forebygge og helbrede mange helseproblemer. Men mange reiser hjem fra fastlegen eller sykehuset uten å ha fått den hjelpen som de trenger. En del av oss kommer til å leve hele livet, eller store deler av livet, med kroniske sykdommer eller nedsatt funksjon. Derfor så må vi vekk fra forestillingen om at det normale er fravær av sykdom. Jeg mener at vi har behov for en ny definisjon av helse, og en som tar utgangspunkt i det enkelte mennesket. Etter mitt syn er mestring helt sentralt når du skal definere helse på en ny måte. Derfor bruker jeg som min definisjon at helse det er å mestre de fysiske eller psykiske belastningene som kropp og sjel utsettes for. Det er denne definisjonen av helse som ligger til grunn for det nasjonale løftet som omfatter hele helsetjenesten og som vi nå er godt i gang med. For hvis jeg blir syk, så ønsker jeg å bli møtt av en helsetjeneste som hjelper meg til å mestre de påkjenningene som jeg opplever der og da, og som ikke minst også gjør at jeg kan sette meg mål og mestre livet mitt i etterkant. Og det er det som handler om å bygge pasientens helsetjeneste. Og som dere kjenner til, vi har fra regjeringens side ambisiøse mål både for rus og psykisk helsefeltet. Vi er i gang med en ny og forsterket innsats for mennesker med psykiske utfordringer eller rusproblemer.
Og vi arbeider både på kort og lang sikt for å bedre tilbudet, både i kommunene og i spesialisthelsetjenesten. Det første jeg gjorde da jeg kom i regjering i fjor, var å gjeninnføre det som jeg kaller for den gylne regel, om at psykisk helse og rus, hver for seg, skal ha større vekst enn somatikken i alle helseregioner. Forutsetningen er at det skal føre til styrking av det psykiske helsevernet, særlig for barn og unge. Og så startet vi tidlig å utrede ordningen fritt behandlingsvalg, som vi også lovte før valget. Rett før sommeren sendte jeg på høring et forslag til lovendringer med frist for høringen 16. september. Ambisjonen er at den skal innføre fritt behandlingsvalg innen rus og psykisk helse allerede i løpet av 2015. Da vil dette være pasienter som har de største behovene. Dette er disse pasientene som har de største behovene for å få styrket sine rettigheter raskest. Det forhaster det. Og vi arbeider også med en ny opptrappingsplan for rusfeltet i tett dialog med alle involverte, både brukere, pårørende og fagfolk på ulike områder. Og parallelt så vil vi pågå gjennom hele helsetjenesten. I løpet av 2015 skal vi presentere en helhetlig helsepolitikk på Stortinget i form av 3 stortingsmeldinger. En om folkehelsepolitikken, en om primærhelsetjenesten og en som er nasjonal helse- og sykehusplan. Og det er en rød tråd som skal gå gjennom alle disse satsingene og meldingen som er i gang med. Hver forsøk er det viktig, men også samlet. Og psykisk helse vil være et viktig tema i alle 3. Så det lavterskeltilbudene. Vi vet at innleggelse i spesialisthelsetjenesten kunne vært unngått dersom tilbudet hadde vært bedre i kommunene. Derfor er jeg spesielt opptatt av å bygge opp et godt tilbud der folk bor. Spesielt er jeg opptatt av at vi skal ha flere psykologer inn i kommunehelsetjenesten. Og jeg vil nevne 3 virkemidler for å oppnå det. For det første skal vi ha en plan for flere psykologer i kommunene. For det andre skal vi gjeninnføre et lovkrav om at det skal være psykologer i kommunene. Og for det tredje så skal vi lage et nytt finansieringssystem som sikrer at kommunene ansetter flere psykologer. Vi vet at lavterskeltilbud hjelper, og det er sånne tilbud som står høyt på listen og over hva befolkningen ønsker. Senest i forgår så besøkte jeg et tiltak som heter familieambulatorium. Det er et veldig vanskelig ord, men det er et veldig godt tilbud for gravide og foreldre med rusproblemer og psykiske problemer i Levanger. Et fantastisk tilbud der familier følges opp fra graviditet til barnet er i skolealder. Målet er å hjelpe familiene sånn at foreldrene som har eller har hatt et problematisk forhold til rusmidler får overskudd til å gi barna sine den best mulige starten på livet. Foreløpig er det Vestre Viken og Nord-Trøndelag som har prøvd ut tiltaket, og vi skal få sånne tilbud i alle regioner i løpet av året. Vi skal også satse mer på helsestasjon og skolehelsetjeneste. Helsestasjon og skolehelsetjeneste har stor oppslutning i befolkningen, så godt som alle spedbarn og nybakt foreldre møter opp på helsestasjonen og bruker denne aktivt. Og skolehelsetjenesten er den første helsetjenesten som barn og unge kan oppsøke på eget initiativ når de føler at livet bytter imot, eller de trenger råd fra en voksen de kan stole på. Og det sier seg nesten selv at en god satsing på tjenester for barn og unge er en veldig god investering, både for den unge selv selvfølgelig, men også for samfunnet. På programheftet til denne konferansen står det ingenting om oss uten oss. Og det er jo nesten som jeg skulle ha sagt det selv, for det er nettopp det som også er en av de viktige budskapene fra meg til helsetjenesten i alle de anledningene jeg møter dem, nemlig ingen at helsetjenesten skal ha som en overordnet målsetning at ingen beslutninger skal tas med om meg uten med meg. Det bør gjelde alle deler av helsetjenesten. Det gjelder enkelte pasienter de møter med helsetjenesten, og det gjelder på et overordnet nivå, der planlegging og der beslutninger fattes. Og derfor har jeg bestemt at brukere og pårørende skal være med i alle utvalg og alle prosesser som jeg har igangsatt, og sånn er det også. Det å skape pasientens helsetjeneste betyr at vi skal flytte mer makt til pasientene.
Det betyr å kunne påvirke, bestemme og ta beslutninger om egen helse, slik at den sjef i eget liv. Jeg håper at dere som deltar på Amaliedagene denne helgen vil løfte fram brukerne og pårørendes erfaringer med det psykiske helsetilbudet og ha en tydelig stemme utad. Det viktig i vårt felles løft å skape pasientens helsetjeneste. Uten de kritiske røstene, uten de tydelige stemmene, så utvikler vi oss ikke. Da står vi i ro, og når vi står i ro, så går vi tilbake. Lykke til med festivalen og med konferansen. Tusen takk. Thank you.